Schön. Første 500 meter på nummer 2 Axel Pedro, 1.24,1. Femhundre meter på nummer 7 Holter Jerven, 1.34,2. Og 500 meter på treårige 6 Kjølstad-jenta, 1.44,2. Tusen meter passert, det var nummer 3 King Tanic, 1.30,6. Og samme tid 30,6 på nummer 7 Holterjerven. Nummer 3 King Tanic er diskvalifisert for galopp. Så var det 1000 meter på 6 Kjølstad-jenta, 1.45,2.